Hei, mitt navn Kenneth. Jeg skal fortelle litt om Insektron insektslamper. Disse kommer både med limplater eller griller. Og det er forskjellige størrelser. Dette er den minste modellen. Så er det medium, og så er det de største modellene. Dette er ordentlig kvalitets flue insektsfangere. Det er 8 års garanti på dem. Det er ikke noen andre å gjøre så i nærheten av det. Alle delene kan byttes ut. De er lagd for fuktige og støvete miljøer. Det er LED lysrør på dem, som har holdbarhet opp til 3 år. Men vi anbefaler å skifte etter 2, for de svekkes hvert år for å få optimal effekt. Og det er testet ordentlig i forhold til å kunne henge i tak. Dette er skikkelig kvalitets insektsfanger, toppmodellen som man har, og ikke minst bærekraftig, ettersom den har lang holdbarhet, og hver eneste del kan skiftes ut hvis det er noe.